på femte åpner det I runden med to kjappe. Du bare spiller inn I hånden av dem. Nesten så jeg må sitte og tenke tilbake på om de tok en runde på T-siden sin på, ja, på CT-siden sin når de hadde det på overpass. Og så her skal de få åpning av to flotte skudd fra deg. På fjerde det Repins som feller Badger. Helt ærlig kommer det til å sitere et mirakel innen du deltaler dem, og der først kommer mirakel om at Haggis røyk og Syntex åt den kule. Ja, Repins han den som har fått suksess å se her med pistolen nå da. Til og med en AK som han har fått plukket opp seg mellom, og den bryr seg ikke så mye om. Her altså Leprechaun, han fin! Og tar med fire mann alene. Det var bare en pet 50 det. Jaysar og Lions får tredje på grunn av denne slakten. Muligheten at man har en nytt lagmedlem her på Lions som også greier på å se på den nivåen. Veldig fint. Nå får Moen åpne dem opp mot, og det gode smokes også. Ikke bare Lions som kan gjøre det, men Greg og fin vinklet sin, og da dør alle fire innenfor tre sekunder I all verden, Lions. Og Jaysar med det helt sinnssykt knallskål på også på siste mandag. På andre finner vi Paint med briljant pistolspill. Par kills på toppen av det, så kan man si seg meget godt fornøyd også. Tre stykker faktisk som greier å ta med, og bomben da. Det en mulighet her da, Paint? Når du stiller verdensmesterskapet for Norge, da sånne skudd du skal vise fram. To hitpoints med granaten nå. Må nesten finne hodet hans når han kommer løpet. Da får det også, Paint! Hente opp tilbake igjen, det ene poenget fra pistolrunden med en gang. Og på første Haggis I en umulig situasjon. Det øyet da. Haggis kommer løpende til slutt, og... Den følelsen. Ja, dette du kjemper så hardt for å ta en clutch til og med, og så dør du tre mann løpende inn. Det jo en umulig situasjon for Haggis, også med mindre partiet-muskulerne og overextender. Ja, da springer inn I AK-en hans da, gir en mulighet. Her først kommer flanken. Ja, men flanken kommer til å bli massiv. Det vet ikke noe som Haggis kommer til å forvente. Vet ikke at han har tid på sin side, men Haggis skal få flanken før de andre følger med på bevegelsen. Han vet også hvor en av partiet-muskulerne Slim Jesus, hvor han holder det. Ikke helt heldig flashen, og da kommer han løpende opp. Han skal få en av de 11 hitpoints han har løpt på seg, men det kun Repins med I livet. Og det blir så tett Haggis!